Veldig bra sending. Kom da sammen. Ja. Det er en fin dag, bra sending. Mange overraskelser i dag. Kan garantere at du skal få se personer og ting som du aldri har sett på TV før. Det kan man i hvert fall garantere. Med god grunn at du ikke har sett dem på TV før. Ja. Vi vil ha opptak etter hvert. Ja, du vil. Man må være glad for at du ikke har sett på TV før. Men vi må først ha noen nyheter, som vanlig. Står i avisa i dag at Matti Nykänen, hopperen, har takket ja til å spille inn pornofilmer. Og interessant, kanskje han kunne trenge en trener, sier Trond Gjøran Pedersen. For det er kommet inn en kommentar til. Lars Jakob Krog har altså kommet til en kommentar, nemlig at dette er kombinert sportens fremtid. Ja. Hopping og porno. I USA så lanseres nå en lykkepille med peppermyntesmak beregnet på barn. Men de norske ekspertene er selvfølgelig skeptiske, sier Tor Erling Staff i en skeptisk kommentar. Skeptisk kommentar. I avisa står det også at Torbjørn Jagland har bommet på sin egen fødselsdato da han vitnet til AUF-saken i går. Men det var det eneste gale jeg har sagt, så sa han til etter Oddbjørn, forklarte Jagland. Og det er ikke helt enn ikke. Nei, det gjør vi ikke, jo. Jeg er ganske sikker på det. Samfunnsfag kan vi. Jeg er jo en slags monitor og følger med i alle mediene og finner feil og ting jeg reagerer på. Da begynte du ikke pipe over, faktisk. Ja. Mm. Og det var unødvendig å si akkurat det der, Bård. Nå kom du ut av det. Begynn på nytt. Takkning 2. Jeg har begynt å røyke pipe og trives med det. Og mens jeg satt og røykte pipe og så på Kveldsnytt i går, så handlet det mye om spionsaken. Og da var det en reportasje fra Moskva med et intervju med en russisk diplomat. Han het Valerij Nesterushka. Og han, Valerij Nesterushka, hans språkkunnskaper er så elendige. Han snakker så dårlig norsk. Hør nøye etter på denne russiske diplomaten der. Jeg må le. Det er ærlig sagt, jeg synes at det er meget trist at på det nivå der vi har oppnått en meget positivt dynamikk i våre forhold, vi opplever sånne tilbakeslag. Positivt dynamikk! Ærlig sagt, da. Nei, for å være litt seriøs, det nytter ikke, kjære russer, å drive diplomati, og norskkunnskapene er så dårlige. Hva slags diplomatkorps er det dere har egentlig? Send dem på språkskole, dette holder ikke. Harald? Hilsen irritert skjer med pipe. Harald? Ja? Du mener at alle utlendinger er dårlige i norskkunnskapene? Ja, det virker sånn uhyggelig dårlige norskkunnskaper rundt omkring i verden nå. Særlig i Afrika. Ja, spesielt rundt omkring i distriktet der. Ja, det er bra. I kveld skal vi møte en flink, morsom kvinnelig skuespiller, nemlig Helene Vikstvedt. Bra, takk bra. Men så har vi guttene i Husmannegass. Slutter aldri å overraske. De er noen fine krabater og bråkebøtter Husmannegass. Koreografen som vanligvis gjør Momarked, som jeg ser dere har fått hjelp av, han Billy. Ja, Billy. Ja. Dyktig. Han er veldig undervurdert, føler du. Men han er vant til å jobbe på litt større scener. Ja. Så det ble litt rart her, men det funket bra, synes vi da. Ja, jeg synes det er pip. Ja, hvordan går det her da? Går bra. Det er mye jobbing, men jeg, i helgen så fikk jeg vært på kino. Mm-hmm. Fikk endelig sett en I blanke messingen, morsom film. Ja, så nå. Britisk komedie, men det når jeg kommer sånn på kino, jeg vet ikke om folk klar over dette, men når jeg kommer inn der, jeg kommer litt sent, så ser jeg alle kjenne meg. Der kommer han Harald, ja, fra Åpenpost. Dyktig fyr, tenker folk. Og da ser jeg meg, de legger merke til, det er en komedie, han kommer hit. Spennende å se hvordan han reagerer. Merker at de legger merke til meg, liksom. Nå setter jeg ofte ned på første rad. Kommer sent, setter jeg på første beng. Ja, det smart. Og så begynner filmen, folk ler masse, og da passer jeg på. Ja, da ler jeg ingenting. Da sitter jeg bare rolig og ser på, og da blir folk selvfølgelig kjempenysgjerrige. Selvfølgelig. Han ler ikke. Folk deler seg to leire. Noen er sånn,
Jaså, han blasert. Han har sluttet å le, liksom. Han tror han noe. Mens veldig mange andre, de mer sånn... Jeg skjønner godt, han har mistet latterens gave. Mm. Han jobber med tull og tøys hele dagen. Han kan ikke lenger le naturlig nå. Mm. Ingen splitter seg, alle i to leire. De deler seg i to leire, og så plutselig blir det litt sånn stille, litt sånn ikke-morsomme partier. Da kommer latteren. Du ler? Da ler jeg høyt og rungende sånn. Så folk blir kjempevirra og splittet i to igjen, ikke sant? Hva er det han ler av nå? Er det noe ikke vi ser? Er det en parodi på full klaff for klikken? Ja. Er det en henvisning til fjols til fjells? Ikke vi har lagt merke til. Folk er kjempevirra. En statist som står feil? Ja, en skuespiller som gester feil. Ja. En replikk som vikler seg inn i en annen sveis. Ja. Sånne ting tenker folk litt sånn rotede tanker, da. Mm. Har du det skal jeg innrømme. Og da sitter jeg der på første rad, og folk er forvirret, og jeg ler og griner litt og hoster om hverandre. Og folk er så forvirret og synker ned i stolen sin. Så nå er jeg helt på kjempeforvirret, som sagt da. Mm. Har du ofte med deg kjæresten på kino? Nei, ja, jeg blir mer og mer til at jeg går alene, jeg skal innrømme det. Ja. Det går bra med det i hvert fall. Ja, jeg koser meg veldig. Men vi skal snakke litt om Paralympics. Ja. Det er over Paralympics nå. Og... Ja, ta han ut, ja, så kan du legge ned en bøtte. Nei, Paralympics er over, og de gjorde en kjempejobb, fikk masse gull. Norge var beste nasjon. Ja, vi må oppsummere litt, for det jeg reagerte på er at de journalistene som er der og dekker det, de virker så utrolig opptatt at de skal bli framstilt så bra. Ja, de er så positive. De er så utrolig positive at de nesten ser ned på de som små barn, synes jeg. Vi kan se på et klipp her nå, Knut Lundstrøm vant sitt fjerde gull. Hør på dette her. Du, i tillegg til gullmedaljen så får du altså med deg en nydelig krans som er laget faktisk av papir. Og... Ja, en nydelig krans laget faktisk av papir! Han understreker at den er nydelig laget av papir. Og så la oss se på hvor skuffet han Knut Lundstrøm er. Han skjønner ikke bære av det, men reporteren, veldig positiv. La oss se på den en gang til. Følg med. Du, i tillegg til gullmedaljen så får du altså med deg en nydelig krans som er laget faktisk av papir. Så er det nydelig laget av papir, altså hadde det... Det er ikke sånn dum, dyr, ekte laberkrans. Nei. Det hadde ikke vært noe stas. Det er omtrent som barn. Se, du har fått en seilbåt laget av bark. Det fineste bark, så fin den er! Så jeg føler at journalisten ser ned på det. Hadde det vært OL, så hadde det vært sånn... Få vekk den dyste papir, ja, dette er svindel. Ja, ja, du hører jo heller ikke så ofte at det er sånn at avisene krever at en handicap-idrettstrener må gå av på grunn av dårlige resultater. Nei, så, mens innad er det faktisk det, så et spark til journalistene. Ja, ja, ikke spark til utøverne. Selvfølgelig ikke. Det gjør vi ikke. Vi skal snakke om noe som veldig mange har et forhold til, nemlig telefonkatalogen. Det står en del ting her som allikevel dere ikke har lagt merke til, tror jeg. Vi skal slå på bokstaven A. Ja. Poenget er nemlig det, at på bokstaven A så er det utrolig mange utlendinger, våre nye landsmenn som står, innvandrerne. Og jeg har en teori rett og slett på at de infiltrerer seg telefonkatalogen, begynner med A, og så blir det verre og verre. La oss se her. Abadari, Abad. Abad, Abadje. Abadchika. Abarsk. Altså Abadi, Abad, Abadu. Det er masse. Så min teori er at i år 2010 så kommer telefonkatalogen til å bare bestå av innvandrere. De kommer til å spise seg fremover. La oss se på bokstaven B. La oss se på B. Vi skal se på den. Hva? Nei, hva var det? Hvem er det? Hva som skjer? Hvor er jeg? Liksom. Hvilket år er dette, liksom? Det er selvfølgelig 1998, mars. 18. mars. Bra. Hvem er du? Hvor kommer du fra? Jeg er Bøtomannen. Jeg kommer fra fremtiden i en tidsmaskin. Jeg kommer fra år 2065. Kommer fra fremtiden? Hva er det du vil for noe her, Bøtomannen? Jeg vil snakke med dere. Jeg vil fortelle om hvordan vi har det i vår tid, i år 2065. Hvordan er det dere har det der, da? Vel, det er de forferdelige baltiske landene som har overtatt styringen over den norske staten. Er det derfor du snakker så gebrokkent? Jeg trodde det var Jack Erik Hus som hadde rett, at det var pakistanerne. Nei, det er ikke. Det er de baltiske. Hvordan kan de klare det, de baltiske land? Det er takket være denne baltopistolen. La meg demonstrere. Hvis jeg skyter på de fire små mennene der, slik som dette her, så blir de forvandlet til baltere! Hva? Få vekk den pistolen! Baltopistolen er livsfarlig! Et forferdelig våpen, Baltoman! Nei, vi nordmenn er ikke lykkelige i fremtiden. Nei, det skjønner jeg. Men hva er det du... Du kommer fra fremtiden, kan ikke du...
Bare først fortell litt noe som kommer til å skje de første par årene. Det får jeg ikke lov til. Og vær så snill da. Det blir ødeleggen. Fortell en ting da. Er det dårlig historie? Er det nålig senere at Steinar Bassesen blir statsminister? Steinar Bassesen statsminister? Så kult! Ja, det kult! Ja. La meg fortelle hvorfor jeg her. Ja, hvorfor er du her, Baltoman? Jeg med en motstandsbevegelse. Vi prøver å styrte de baltiske okkupantene. Men jeg trenger deres hjelp. Hva? Hvordan kan vi hjelpe deg, kjære Baltoman? Du har noe meget verdifullt. Det der. Buksa mi? Nei, under den. Hva er det for noe? Denne her tenker du på. Yeah. Odd Einar Dørum-trusa mi. Yeah. Odd Einar Dørum-trusa? Hvorfor trenger den? Odd Einar Dørum er kanskje bare en dyktig samferdselspolitiker for dere. Ja, han er veldig dyktig. For oss. Odd Einar Dørum er en helgen. En gud om du vil. Kan jeg få den? Ja, den er så trang, så jeg har den bare festet utenpå kroppen. Og teipen til kjønnsorganet, vet du. Ja. Men denne, så vil den, den er så verdifull at hele motstandsbevegelsen vil bli finansiert. Så bra. Det var bra vi kunne hjelpe deg, Baltoman. Som sagt, skal du få denne? En Odd Einar Dørum-medaljong. Så pen han er inne i den medaljongen. Han kan ikke lage litt. Hva er det? Jeg fortapte! Kjell Kjess, kjent fra Spinn på TV Norge. Hun har en veldig morsom forestilling på Sentralteatret. Ta godt imot Helen Wikstedt! Du, det er like før det er teaterpremiere. Ja, på tirsdag har vi premiere. På Sentralteatret. Ja. Og det er litt morsomt. Fortell litt om stykket. Det er et stykke som er basert på norsk pop. Mm. Popmusikk. Mm. Fra 50- og 60- og 70-tallet. Ok, men hva spiller, hva synger? Dere synger hele tiden, eller? Nei, ikke hele tiden. Vi synger noen sanger, og så tar vi og synger og illustrerer som en slags musical, kanskje man kan si. Er det sant? Nei, jeg vet ikke. Revy, kanskje det er. Musikalsk revy, tror jeg det heter. Passer revyen på teatret? Jeg vet ikke. Det er jo klart en motsetning der. Nei, jeg er vel egentlig ikke det. Nei. Men er det mor? Nei vel. Nei, Bård, det vet du mye bedre enn meg. Du er jo en teatrets mann. Ja, er det. Du mobber meg fordi at jeg spurte om stykkene blir oversatt fra engelsk til norsk. Ja. Ja, de gjorde det. Jeg gjorde det. Synes det var veldig teit, det jeg sa den gangen. Ja, det var komisk, rart og teit, alle de tingene. Synes jeg bør gå med på teater? Det synes jeg, Bård. Mm. Og særlig å gå og se på meg, synes jeg er viktig. Jeg har lyst til å se på deg, da. Men du synger. Hva er det ikke å bli lert? Det er så rart. Jeg fniser det. Ja. Fniser. Men du skal altså synge. Er du en sanger? Nei, jeg er ikke sanger, Bård. Jeg danser, skuespiller, sanger er jeg ei. Men jeg synger med den nebbi jeg har. Så du synger hva slags... Du synger altså sanger fra 50-tallet, 60-tallet, 70-tallet? Ja, mine favoritter er 70-tallet. Er det det? Ja, fordi det er de sangene jeg husker. Det er jo som å, for meg så er det dette her som å være popstjerne, ikke sant? Mm. Bare på liksom da, men allikevel, det er litt det også. Mm. Ja. Sånn er det når du kommer hjem da til grå kjel i hverdagen din, ikke har popstjerne lenger, ja. Tar av masken. Du vet, bak masken så er det en trist, trist klovn. Tar jeg den triste klovnmasken, og så sitter jeg der og tenker på det triste livet mitt. Ja, som ikke vi skal snakke om her. Nei, for det er kjedelig. Nei, det er veldig kjedelig. Ja. Men dette er en forestilling, de sangene fra 50- og 60-tallet, ja. Der er det mye rare tekster. Ja, der er det masse rare tekster. Mange litt naive, til dels teite tekster, kan man kanskje si. Bra, jeg vet også at på den tiden, så det var jo kanskje fordi det ikke var innvandrere her, men det var veldig ofte, ja, man så vel kanskje så på de som raringer. De... Ja, det var noen, jeg tror det var Lente og Ben Josef liksom, og så var det noen sånne musikere som jobbet på restaurant. Ja. Og så tenkte man at det, så lot man seg inspirere av disse og lagde små sanger, og da sa man sånne ting. Ja, du lille deg, og så hei, makaroni-gutten. Det var helt greit å si de tingene. Ja, jeg skal banke opp en svarting før jeg kommer hjem fra jobb. Og det var helt greit, for det var jo... Det var ingen som reagerte, gikk og sang. Ja, de nynna det. Til og med Grand Prix-sangen var vel... Ja, Beniamino Piccolino. Var det sånn? Ja, hei sånn lille makaroni-gutten, spela litt for oss. Sånn, det er Lisbeth Grandmann. Makaroni-gutten? Ja, han var sikkert fra Italia. Ja, selvfølgelig. Jeg trodde det var... Skjønte du det, Harald? Makaroni er det flotteste Harald vet, skjønner du det fra Harald. Ja, den tidlige versjonen av Macarena. Ja, vi stjålte hele ideen der fra makaroni-gutten. Bare rot og tull. Slutt med det tullsnakket. Vi skal snakke om forestillingen din, teater. Ja.
Hvem er som har sunget disse sangene? Det var 60- og 50- og 60-tallet. De mest spennende personer. Både Gro Anita Schön, Anita Skorgan, som sang Oliver, som dere kanskje husker. Dans med meg, Oliver, Oliver, dans. Nå er sjansen din. Fantastisk. Ta noen andre sanger som vi kan tenke på. Vi vil ha noteknekk. Hvordan gjør man det forresten? Man må synge en sang. Ok. Små ting, små ting, under vannet. Små ting, små ting, går ned og banner. Små ting, små ting, ja, så du er en stor rar mann. La oss komme tilbake til teatret. La oss komme tilbake til meg. Skal de oversette denne forestillingen til norsk? Ja, de har allerede gjort det. Det er bare på norsk. Ja. Da vil jeg bare ønske dere der lykke til. Så flott. Ja. Jeg er spent på den forsamlingen som kommer der. Blant sikkert en del homofile, for det er litt sånn kitsch. Ja, Grand Prix-sanger og sånn. Gamle damer, kanskje. Som heier på Gro Anita Schön. Og en del raringer, sånn som Harald, som synger tullesanger ved siden av. Jeg sitter i salen og synger høyt med uten å kunne teksten. Jeg tror det blir allsang også. Ja. Ja, tre allsanger tror jeg, kanskje. Smart. Ja. Takk for at du ville komme. Jo. Du ringte og spurte om du kunne komme, men likevel. Ja, jeg ringte sted. Men det er koselig. Ja. Lykke til, jeg skal komme og se på, hvis jeg får lov å komme. Det får du, Bård. Takk for at du kom, Helene Vikstvedt. Takk, hei. There's a boxcar waiting outside their family zoo. Up by the fire breathing outside they wait till their faces turn blue. I know the nerve is walking, I know the dirty bit hand. Out by the boxcar waiting, take me where to nowhere plane. There's a wake song. Snakke litt om noe jeg så på TV i går. På redaksjon 21, heter det vel, så hadde Anne Grosvold et satellittintervju, et sånn telefonintervju via en TV-skjerm med fiskeriråd Rune Kasper, han som er utvist fra Russland. Og det som er vanskelig med sånne satellittintervjuer er at du har en liten TV-skjerm ved siden av kamera, som gjør at det er utrolig fristende å se deg selv på TV i stedet for å se i kamera. Og det er litt slitsomt å snakke med en som ikke ser i kamera. Da kan vi se hva som skjedde i går. Kasper, har du et kamera rett foran deg som du kan se inn i, for da ser det litt ut som vi har et øyekontakt. Flott! Nei, dette er en helt klar gjengjeldsaksjon fra russiske myndigheter. Bra, Kasper! Informasjonen gikk inn. Velkommen hjem igjen, Kasper. Vi gleder oss til å bli bedre kjent til deg hjemme i Norge. Han skal få sitt eget TV-program. Han sitter og snakker sånn, og helt til slutten av sendingen så ser han i kamera. Ja. Eget konsept, det der egentlig. Ja, det. Skal vi snakke om det litt mer alvorlig? Ja, jeg synes tiden er inne for det. Ja. Vi har sagt det mange ganger, vi er opptatt av én ting, det er nemlig å få flere seere og bli flinkere. Eller omvendt, bli flinkere sånn at vi får flere seere. Problemet vårt er at vi lever i en lukket verden, omgitt av media, kjendiser, fotomodeller, fotografer, kunstnere. Ja, alt mulig. Adjunkter med opprykk, kanskje en oversykepleier ny og ned, og så videre. Problemet når vi lever i en sånn liksom urealistisk lukket verden er at ikke vi lenger vet hva dere vanlige mennesker der ute kjenner dere ikke lenger. Der ute i samfunnet, hva dere driver med, hva dere er interessert i, hva ting dere kjenner til. Så derfor, for å lære av disse feilene vi har gjort, her kommer spalten som en computer har bestemt skal hete. Innslag vi hadde med i åpen post, hvor vi feilvurderte seernes kunnskap, utdanning og interessefelt. Innslag vi hadde med i åpen post, hvor vi feilvurderte
seernes kunnskap, utdanning og interessefelt. Ja. Det er en bra start. Først skal vi se et klipp fra et program vi hadde i forrige uke, hvor jeg følte vi kanskje overvurderte seeren litt. Både du, Harald, vi leser mye og opptatt av litteratur, ja. Og vi glemmer vel noen ganger at kanskje ikke dette er allemanns eie, disse bøkene vi leser. Så jeg følte at vi overvurderte seeren litt. La oss ha en titt på det. Takk til Gass. Harald, hvordan går det? Det går bra med meg, men når det gjelder norsk politikk, så synes jeg at Johan J. Jakobsen og Kjell Magne Bondevik minner meg mer og mer om Ivan Andrei Karamazov i romanen Brødrene Karamazov. Ja, den er veldig, veldig god. Ja. Her er det mange paralleller. Volja Svarte Haugland, da? Ja, hun blir vel litt sånn som Andreis gudmor, sandsigersken Røsje. det er så på kornet. Ja, veldig, veldig, veldig bra. Hva sier du om denne her, Bård? Ja. Kjell Opseths håndtering av Gardermobanen-saken. Mm. Er som høna Arthitha i drømmen i Gabriel García Márquez 100 års ensomhet, liksom. Det der går ikke. Det der er langt over streken. Ja. Det der kommer ut til å få bråk for garantert. Dette her står, det du gjorde nå, står jeg ikke inne for. Det merkelig var at det ikke ble noe bråk etter dette her, Bård. Jeg skjønner at det ikke ble bråk. Men det var en sending hvor jeg følte, som vi hadde, var to dager etterpå, jeg følte at vi undervurderte seeren igjen. Ja. Husker du det? Vi er jo alltid redde for at seerne skal misforstå, at de ikke skal få med seg hva som skjer, men jeg følte vel at vi kanskje overforklarte litt i dette innslaget her, og undervurderte seerne. La oss se på det. Det er altså Erling Kagge snurrebass da han kom fram til Sydpolen. Ja, vi må forklare litt. For eventuelt ny serie så holder vi altså på med kjendisers kroppsdeler, en spalt i et program. Du har en ny kroppsdel, klar, Harald. Du har hjernen til Frank Strandli. Ja, forklare litt da. Ja, Strandli er jo kjent for å komme med en del uttalelser som er lite gjennomtenkte. Derfor spilte vi bevisst på det og tok en liten hjerne, lite gjennomtenkt da. Det var bakgrunnen. Så har du skjønt det. Du har en ny kropp til klar, Harald. Ta den fram. Du har Torbjørn Jaglands tunge. Si litt om det, bare. Ja, grunnen til det er at Torbjørn Jagland, vår forhenværende statsminister, han holder taler, og da stubler han i ordene og snakker feil. Fra det kommer også uttrykket krøll på tungen. Derfor spilte vi på det. Så forklar til slutt hele opplegget. Liksom. Ja, forklar hele opplegget først. Vi viser altså kjendisers kroppsdeler, men det er ikke ekte organer. Vi har laget disse organene. De er av plastikk, for alle skjønner det. De er altså av plastikk. Ja, og senere forklarte vi at de skulle pusse tennene og sånt. Ja, men vi har jo ikke bare over- og undervurdert seerne. Jeg føler at vi også noen ganger har feilvurdert dem. Altså, vi har snakket om ting som er midt i blinken for oss. Men som kanskje ikke seerne er like opptatt av som oss. La oss se på et klipp hvor jeg følte at vi feilvurderte hva dere seere er interessert i. Akkurat, så du har BCG-en der, jeg har BCG-en her, så det er tydelig forskjellige systemer, det er spennende. Ja, det er det, vet du. Det er forskjellige helsedistrikter og... Ja, ok. Men nå skal vi møte en gjest som mange har gledet seg til å møte. Han er disponent for Amund Sjøbrenn Museet. Han heter Thor Fekkerk. Vær så god, sitt. Ja, jeg setter den der. Ja. Ja, takk for du ville komme. Takk for snikksnakk. Du har med deg en del ting fra Amund Sjøbrenn-museet. Jeg begynner rett på. Jeg er veldig, veldig spent på hva du har med. Her har du med. Jeg har med meg Amund Sjøbrenns lengste sokk. Det var spennende. Og denne? Amund Sjøknekks siste ball. Mm-hmm. Og, oi, hva er dette her for noe? Amund Sjøknekks minste hatt. Og så helt til slutt? Og Amund Therese Sjøseths første fjert på et gammelt glass fra gamle dager. Det var spennende. Til de som vil besøke dette Amund Sjøbrenn-museet, hvor ligger det? Det ligger i Sjøbrenns Snikkarbogatan oppe i rumpa mi. Stor takk, herre, damer og herrer. Takk til Helene Viksvedt. Vi er tilbake samme tid i morgen med herr Bård Kråkevik. Takk for at dere kom i studio, og takk for at dere kom på.